Hvor mye er du verdt? Kan man sammenligne ditt liv med andre menneskers liv? Og vil du i så fall da være mer eller mindre verdt enn barn, eller kvinner eller menn, eller folk som har en annen etnisitet, rase eller hudfarge? Eller er ditt liv uverderlig? I denne episoden skal vi snakke om livets verdi. Klar? Ja. De gamle greske stoikere er nemlig en bra plass å begynne. I det gamle Hellas, som vi alle vet er demokratiets fødevugge, så var det likevel bare sånn at det var rike menn som hadde stemmerett. Kvinner var annenrangs, slavene ga dem ikke engang å snakke om. Vær snill og husk at han som du kaller din slave kommer fra samme rase, er smilt på av den samme himmel, og som deg puster, lever og dør. Det Seneca snakker om her er at alle liv har lik verdi. Men hva har det her med Leger uten grenser å gjøre? Bli med. Det er ideen om at menneskets liv har verdi som er utgangspunktet for alt humanitært arbeid. For å forstå hvordan det der kom i gang, så må vi bli med en mann som heter Henri Dunant, som i 1863 var å lete etter Napoleon den tredje, egentlig mest for å gjøre en businessavtale. Men da Henri fant Napoleon, så var Napoleon i ferd med å utkjempe et godt gammelags slag. Krig da, og krig nå, var like grusomt. Etter slaget lå det 23 000 soldater sårede og døende på slagmarka. Henri var sjokkert, fordi det var ingen måte å få gitt dem hjelp på. Han organiserte lokalbefolkningen og satt i gang en improvisert hjelpeaksjon. Under slagordet, tutti fratelli. Men hvordan skulle man praktisk få til å hjelpe de sårede i en krigssituasjon? Det var farlig i Solferino, det er farlig i Syria i dag. For å få til det, så må man ha det man kaller et humanitært rom, der det er trygt for hjelperne å nå frem. For å få til det, så må man følge de andre humanitære prinsippene, som er mer praktiske retningslinjer. Man må være nøytral, man må være upartisk, det vil si man skal hjelpe alle som trenger hjelp. Man må være uavhengig, man kan ikke jobbe for en tredje part eller en annen politisk makt. Så ble de enige om at man måtte være konfidensiell, det vil si man skulle ikke blande seg inn i kontroverser forskjellige slag. Det er interessant, for at akkurat det prinsippet er det som Leger uten grenser brøyt når de snublet ut av Røde Kors. Det skal vi snakke om i neste episode. Menn fra alle nasjonene lå side om side på stengulv, med ansiktene sorte av fluene som svermet rundt deres sår. Boka ble en stor suksess, og førte etter hvert til at man etablerte den første Genève-konvensjonen, som skapte regler for hvordan man skulle behandle fiender og sårede i krig. Ikke verst for Henri, som først og fremst var ute etter å lage en businessavtale med Napoleon, drive kolonier og starte KFUM. Genève-konvensjonen tar dette humanitære prinsippet og skaper et juridisk rammeverk for å beskytte sårede og sivile i krig, og for å gi tilgang til humanitære organisasjoner. Det er avgjørende for Leger uten grenser. Ok. Men da er jo alt i orden. Det er jo fremskritt, ikke sant? Ja, like etterpå kom den første fransk-preussiske krigen, så kom første verdenskrig, så kom andre verdenskrig, med folkemord og total ødeleggelse. Det er lite som er mer i strid med det humanitære prinsippet innen det. Men kanskje nettopp på grunn av grusomhetene i andre verdenskrig, fikk vi etterpå en styrka Genève-konvensjon. Vi fikk den universelle deklarasjonen av menneskerettigheter, og en lang rekke folkerettslige beskyttelser for deg og meg i krig og i andre situasjoner. Som medisinsk organisasjon, så er vi nødt til å følge medisinsk etikk. Og medisinsk etikk krever at vi behandler alle med verdighet. Medisinsk etikk krever også at man behandler den pasienten som trenger det mest først. Det vil si, på legevakta, eller i Solferino, eller i Syria i dag, så kan man ikke behandle folk etter etniske eller kjønnsmessige forskjeller. Man må ta det basert utelukkende på medisinsk behov. Det er prinsippet om upartiskhet i praksis. Internasjonal lov beskytter oss alle, selv i krig. Men det finnes alltid aktører som forsøker å undergrave den beskyttelsen. Husk at folkemord og overgrep og massakrer stort sett alltid er lovlig av de statene som utfører det. Det kan til og med være påbudt. Og det finnes ingen trygg havn i religion. Religionen har gitt oss både jihad og korstog, men også den gyldne regel om at man skal behandle andre slik man selv vil behandle. Prinsippet om at menneskets liv har verdi er ikke noe som er medfødt. Det er noe som må kjempes for, slik utallige mennesker har gjort det opp gjennom historien, fra Gandhi til Buddha til John Lennon og Torbjørn Eger. Husk at ingen fremskritt er satt i stein. Alt må kjempes for, i hver eneste generasjon, og nå er det vår tur. Tutti fratelli. Hvis du liker det du nå har sett, så må du gjerne like kanalen her, og så må du abonnere sånn at du får med deg fremtidige episoder. Og hvis du har lyst til å se en episode om et eller annet som du er spesielt opptatt av, skriv det i kommentarfeltet. Hvis du kommer med et forslag som vi faktisk lager, så får du gratis t-skjorte. Takk for nå.